Opium for folket, vet du. Ikke sant? Og det er jo det det er. Du vet, fotball er først og fremst et intelligensspill. Altså, det er klart det finnes en del sånne motoriske og faktorer, fysiologiske for øvrig, som spiller inn. Men det foregår først og fremst inni hauet, selv om du da bruker både fota og hauet ellers i selve utførelsen av spillet, altså. Nils Arne Eggen, han står i kontrast til Rosenborgs enkle svarte og hvite. Skulle draktene symbolisert trenerens natur, ville trollungene sett ut som vandrende regnduer. Et særtrekk er at han har alt. Han har alle personlige egenskaper og ferdigheter. Han har alle forsider og ulemper i seg samtidig. Og han eksponerer alt dette samtidig, sånn at han er som den mildeste sommerdag, rett etter en høststorm, altså. Suksess er mellomnavnet til Eggen i Rosenborg. Selv cupmester som spiller i 1960, The Double med RBK i 1971, i 1988, i 1990, og altså nå igjen i dag. Ingen klubbtrener over, ingen ved siden. Hos mange så er det vel sånn at Rosenborg er Nils Arne Eggen, og svært mange har vel veldig vanskelig for å forestille seg et Rosenborg uten Nils Arne Eggen. En av dem som er vanskelig for å forestille seg, det er for øvrig Nils Arne Eggen selv, tror jeg. Det er jo ikke mitt livsmotto, da, men det var jo det opprinnelige. Men vi har formet det til å være en av de viktigste fundamenta i Rosenborg-filosofien. Det at husk at veien er målet. Det vil altså si at du må være opptatt av prosessen og forbedre den. Hele veien. For vi sier da det at hvis du ikke er i stand til å glede deg over veien mot målet, så er du heller ikke i stand til å glede deg over målet hvis du når det. Ikke bare en trener, derimot en leder opptatt av visjoner og mulighetene for å overføre annen visdom til enkel fotballfilosofi. Han henter ofte inspirasjonen fra skjønnlitteratur. Det er sånne typer som blir forbildelige, og du tar ut det beste i dem. Så har du for eksempel hos Hamsun, har du jo August-figuren, alt mulig kalles den jo, ikke sant, i enkelte av de romanene. Altså, det er han som aldri ser seg opprådd på noe, vet du. Altså, han kan ta tak i alt. Han har ikke all verdens tålmod, men det er også en sånn type som da gir deg innsikt i hvordan du skal drive en sånn prestasjonsgruppe. Hos oss har det fått seg uttrykk at så står det på logoen, ikke sant, altså, til guttene at artig, attraktiv, publikumsvennlig fotball. En annen del av filosofien som passer godt å smette inn der, det er at i Rosenborg så skal alle resultatmål, ikke sant? De skal være et produkt av en prestasjonsforbedring. Så vi tenker alltid prestasjon. Altså, hva kan vi gjøre bedre i alle ledd? Det gjelder jo laget på banen, men det gjelder også da rammefaktorapparatet, ikke sant? Og, men det her høres jo veldig vanskelig ut. Er fotball så vanskelig? Nei, det er jo vanskelig det der. Det bør jo også være grunnforutsetninger for sporten i NRK, det der. Seier og fest. Nils Arne Eggen er mer enn en trener i Rosenborg. Like tydelig som hans autoritet markeres, er også gleden over støtteapparatet og omtanken han viser for spillerne. Nå ser vi forløy snart vi nå. Ja, vi fikk en dode leie vi nå.